Hallaien, ja, i dag skal vi ut på de skrå bredder. Ja, dere ser det er jo skrått opp til teateret. Og det er skuespilleren Lucy Wolff det skal handle om i dag. Gud give du aldri var født, gråt moren da Lucy Johannessen ville bli skuespillerinne. Ved UBs samlinger finnes teaterarkivet, og en av denne finnes svært mye materiale om, er nettopp Lucy Johannessen, eller Lucy Wolff som man skulle bli kjent som. Lucy var født den 28. mai 1833 i Korskirkesognet og ble døpt Karen Lucie Johannessen, eller Lucy, som ble kalt til dagen. Hun vokste opp i Bergens Sparebanks gamle bygning på Nedre Korskirkeallmenning 3, hvor faren Sven var postbud i over 50 år. Tidlig på 1800-tallet var dette et område omgitt av en stor borggård med vakre trær. Og i 1852 så flyttet da banken inn på nabotomten. Lucy hadde mange søsken, men var imidlertid ikke som sine søstre. Hun ville nemlig hverken veve eller spinne. Men hun ville helst synge, danse eller gjøre såkalte ablegøyer. Dessuten var hun full av følelser og temperament, og også svært flink til å imitere. Sine kreative sider mente Lucy å ha arvet fra den livsglade faren sin Sven, som hun var enestående glad i. Han var glad både i sang og skrev dikt, og kunne dessuten spille både orgel, fiolin og klaver uten å kunne noter. Forholdet til moren derimot var vanskeligere. Moren var nemlig svært så alvorlig og nøysom. Lucys foreldre kom da også begge fra hva det vil kalle fattigslige kår. Faren kom fra Hovda på Voss, og moren kom til byen fra Brønnøysund som 16-åring med nordlandsjekte. Etter hvert kom hele 8 barn til verden, og det ble strevsomt. Senere skal Lucy ha sagt om moren at hun var en gjennomtrist person som nesten aldri smilte. Hun var imidlertid svært dyktig som veverske, og hele 3 ganger fikk hun premie av det nyttige selskapet i husflid. Ja, Lucy var med sitt viltre temperament alltid i opposisjon til moren. Ja, spesielt skolegangen var da problematisk. Familien hadde nemlig ikke råd til fine skoler, og Lucy ble derfor sendt til diverse madammer for undervisning. Og dette gikk jo egentlig svært dårlig. En etter en så kastet de forskjellige madammene hun ut. Lucy var heller ikke nådig i bedømmelsen av disse. Den såkalte Madame R i apotekersmuget var ifølge hun både feit og lat. Og madammens mor var dessuten en gammel kjerring som knep Lucys ører røde når hun ikke var grei. Også de 2 neste lærerne var ganske fele ifølge Lucy da. Hos Madame B i Skostredet var det spesielt ille. Her var de 3 damene stygge som troll ifølge hun da. Den eldste var dessuten pukkelrygget, og den mellomste skjelte. Først da Lucy kom til frøken I, som liksom så Lucy, kom skolegangen på skinner. Ja, Lucy skulle møte sin beste venn en dag hun klatret opp i et tre for å se på en begravelse. Under treet stod nemlig Johannes Brun. De 2 delte både rastløsheten og spilloppene, og ble etter hvert helt uatskillelige. Sammen brant de også for teateret. For Lucy hadde forstått at det var skuespiller hun skulle bli. Ja, Lucy og kameraten Johannes skulle bli skuespillerkollegaer både i Bergen og i Kristiania. Og Lucy omtalte han slik i sin biografi. Han var en skjønn gutt med gult lokket hår, blide blå øyne som strålet av lune og humor. Ja, det norske teater, ja, det var jo det som Ole Bull etablerte i Bergen i 1850. Og det holdt til da i det gamle teater eller komediehuset, som lå der over da på Engen 39. Her begynte snart vennen til Lucy Johannes som skuespiller. Og dette gjorde selvfølgelig også at Lucy begynte å drømme om dette. Men moren nektet plent. Hva i Herrens navn skal det bli av deg? Du ender med å tage liv av meg, gråt moren. Helst burde Lucy fått seg et ordentlig yrke selvfølgelig. Synes jeg har hørt den før. Ole Bull spurte for sikkerhets skyld Lucy senere om ikke moren eller bestemoren hennes hadde kjent en italiener eller spanjol. Dette kunne forklare Lucys unorske temperament. Det er tydeligvis moren sitt også da. Så redd for at Lucy skulle gå til scenen var moren at hun fikk eldstedatteren Pernille til å be presten om å utsette Lucys konfirmasjon. Men heldigvis for Lucy var sogneprest Thoresen svært interessert i teater. Giftet han også med forfatterinnen Magdalena Thoresen, som skrev jo både skuespill og andre ting. Vel, det var også presten som etter konfirmasjon ba familien Johansen om å slippe frem Lucys talent. En gave fra Gud,
Da kunne selv ikke moren nekte. Med Teaterarkivet så det jo et kjempestort spennende materiale knyttet til, ja, skal vi si 150 år, 160-70 år. Og også da en liten mappe med portrettbilder av Lucy Wolff. Egentlig ganske spennende, synes jeg. Og Lucy gjorde furore. Hun debuterte kun 17 år gammel som Emeline i Den første kjærlighet. Og en måned senere slo hun for alvor gjennom Emilies hjertebanken, der det gikk det slag i slag, og Lucy ble alles yngling. Etter debuten tok Lucys nabo enkefrue Jeanette Grung, født Los, den unge Lucie under sine vinger. Hun ville lære Lucy dannelse. Lucy måtte bli mindre vilter og snakke saktere og penere. Dessuten måtte hun lære seg å sitte grasiøst og spise med gaffel. Og heller ikke fikk den unge damen lov til å si «ikke». Det var også Grung som bestemte at Lucy etter kun 3 år ved teateret nå skulle til Kristiania. Lucy selv ville helst ikke. Og det førte jo nesten til opprør i byen på grunn av at hun skulle flytte. Madame Grung mottok også flere hatbrev. Men det var egentlig for sent. Det var allerede inngått en avtale med Kristiania Teater. Lucy fikk ikke holde noe avskjedsforestilling fra teaterscenen. Til det var teaterledelsen i Bergen alt for sint. I stedet for leide Lucy konditor Pilotsal, hvor det var full fest. Flere betalte faktisk dobbelt pris på billettene for å støtte Lucy, og hun mottok også flere gaver. På avreisedagen ble Lucy fulgt av familien og hele flokker av venner og beundrere til Triangel. Herfra ble hun rådd ut til båten som lå ved tollboden. Selv om Lucy nå hadde forlatt Bergen, kom hun likevel tilbake flere ganger for å spille på Bergensscenen. I 1854 giftet hun seg med den danske skuespilleren og operasangeren Nicolai Wolff. Det der da etternavnet fra. Lucy døde i Kristiania i oktober 1902.